som kan være forutsigbar. Det må være livet ut, ikke plutselig ta slutt. Oh. En hybrid pensjon mer miljøvennlig enn en som går på bensin. Har mindre utslipp enn en dieselpensjon. Som en elpension nå. Så gi oss en hybridpension nå. Som ønsket endringer i vår pensjon for å få en mer forutsigbar budsjettsituasjon. Oh, Creo trodde at dette var under kontroll når Spekter undertegnet vår felles protokoll. Men løftene var vist uten hold. Vær så snill.